I Farsund har vi direkte ordførervalg. Det gjør at det blir en stor forpliktelse mellom den som velger og den som blir valgt. Mitt navn er Stein Ytterdal. Jeg stilles til valg som ordfører for Arbeiderpartiet. Jeg kommer til, nettopp ut fra forpliktelsen, å stå for det jeg sier. Jeg er opptatt av at vi skal snu Farsund til en positiv befolkningsutvikling igjen. Jeg er samtidig opptatt av at det er de gode fellesskap som sikrer det gode liv. Jeg har lyst, jeg har læreevnen, jeg har erfaringen, og jeg har energien til å utgjøre en forskjell for alle som bor i Farsund. Stem meg, og stem Arbeiderpartiet.